Nå skal jeg vise deg hvordan du beskjærer et bilde på en iPhone eller iPad. Her står jeg sammen med seksjonen min, men jeg ønsker å bruke dette bildet som et portrettbilde bare av meg selv. Nå skal jeg vise dere hvordan jeg går fram for å få til det. Jeg er også inne i Bilder-appen, som er standard på iOS-devicer. Jeg går opp i høyre hjørne, og så trykker jeg på Rediger. Så har jeg nummer 2 fra toppen borte til høyre, så har jeg bildet av et beskjæringssymbol. Trykker jeg på det beskjæringssymbolet. Han roterer automatisk bildet i forhold til forskjellige himmelretninger. Vær klar over det. Man kan dra borte til høyre hvis man ønsker å rotere det annerledes. Så går jeg ned i venstre hjørne og klipper vekk det jeg ikke ønsker å ha med av bildet. Og så beskjærer han hele tiden fortløpende. Så avhenger det hvor nøye jeg skal være her, på denne måten. Sånn, og der har jeg fått et nytt profilbilde, og jeg trykker på ferdig. Og nå er det nye bildet lagret på kamerarullen min.